I kapittel 7 om termofysikk så skal vi bruke tre viktige begreper. Det er indre energi, temperatur og varme. Indre energi, vi bruker bokstaven U. Det er energien som finnes i en lukka mengde med stoff. Vi kaller det for et system. Og den består av to typer energi, termisk energi og kjemisk energi. Og det vi skal se på er den termiske energien. Den kjemiske energien er den som ligger inni koblingene, inni bindingene i molekylene og atomene. Så der, det skal vi ikke endre på. Vi skal endre på temperaturen derimot. Så termisk energi, det er den kinetiske energien som materialet har på grunn av uordnet bevegelse til atomer og molekyler. Det er altså på grunn av at molekylene og atomene beveger seg i stadig bevegelse, så har vi en energi. Vi kan tenke oss den kinetiske energien av en bil som beveger seg. I dette tilfellet er det atomene som beveger seg. Så det gir en kinetisk energi, og den kaller vi da for termisk energi. Vi bruker altså symbolet U, og det er en energi, så vi bruker S-enheten J for joule. Temperaturen, der har vi en direkte kobling med den termiske energien, for temperaturen er det direkte forhold mellom den termiske energien og temperaturen. Temperaturen er også et mål på bevegelsen til atomene og molekylene i et system. Det er bare at når vi bruker temperatur, så uttrykker vi det i, hvis vi bruker S-enheten i Kelvin, stor bokstav K, stor K. Og vi bruker symbolet stor T. Når vi bruker termisk energi, så er målet i joule. Sånn at det er ikke samme enhet, men det er et mål på det samme, som er altså bevegelsen til atomene og molekylene i systemet. Altså, jo varmere et system er, og desto større bevegelse er det i atomene og molekylene i det systemet. Og så har vi varme. Der bruker vi stor bokstav Q. Og det er også en energi. Altså indre energi er en energi, og varme er en energi. Og det er den energien som blir overført fra et system til et annet på grunn av temperaturforskjell. Så hvis jeg går... hvis jeg går ut i kald luft, så stråler jeg varme fra min kropp og ut i den varme lufta. Det er altså den energien som min kropp taper, og som går ut i den kalde lufta. Så det er en energi som blir overført. Og så, siden det er en energi, så er S-enheten for det joule, stor J. Yeah.